half minute. Même pas papa, je suis. Half a minute. Okay. Down the middle of the market plaza. At about half an inch. Got a box there. Ja. Du må svelte ned alt og åpne av munnen. Altså, det gjør ikke noe når det ligger noen rester rundt, men hovedmengden skal være svelt. To tredje. Minutes. 2:39. Kom igjen. Ok, så jeg brukte nesten 1 minutt mer. Ja.